start der av Bollan, også av Madsen Mo. Kommer Ståre Henriksen etter hvert da i midten der. Da er vi Madsen Mo opp på en... Første av tre hit I junior. Levold sitter og engsvinger da med Bollan I tet. Sa Madsen Mo og kjørte seg helt inn på Ståre Henriksen. Han har gjort det, og så ser han at Bollan får sleng på bilen I det han skal ned mot sitt regnsvinger. Taper litt randet da, luket til de bak. Da kommer her nå en billenke da foran Henriksen, og han foran Mo igjen da. 38-49 I åpningen på... Hverandre her nå. Nei, så Henriksen. Oi, oi, oi. Opp på to hjul, og så var det ned på dem, og så var det tverring på Ståre Henriksen. Blei det å bli stående der, eller klarer han å komme seg videre? Nei, forløpig så står de I skokanten der. Så det rør ikke på seg for øyeblikket. Nei, gjør ikke det. Det gjør ikke det, men her kommer Bollan til annen passering. På 1.14.11. Støkke fra Indiansfori, der ser ut som I hvert fall. Men vi kommer da frem til den nye passeringen I en runde igjen da, med Anders Bollan på 1.49.52. Nå kan du ikke kjøre for en god tid, for nå du langt sikk for deg ut her, men du... Madsen Mo. Nå kan du få kjørt deg til en bra tid. Ja, heller ingen problem med det sitte eggsvingen nå. Skal nå gå til målpassering på da. Bollan over kul nå mot mål, og klokker inn på 2.20.38. Skal Markus Madsen Mo på 2.34.65.